testinga, og nå holder jeg da som vanlig med LCD-skjermen åpen, og det jo mye greier for meg å gå og se sånn, og jeg jo veldig spent på hvor mye plass det her vil ta på PC-en. Altså hvor mye mer større det blir, og hvor mye mer jeg jobber i PC-en når jeg får legge det her ut på. Jeg kombinerer, eller når jeg bruker til MP4-format. Det en ting som jeg veldig spent på. Og så også veldig spent på hvor mye film får jeg inn på en 128 GB memorykort. Og det koster tross alt 1000 kroner. 128 GB. Ja. Jeg må nok antagelig få oppdatert kamera, så jeg ser LCD-skjermen litt bedre når vi går mot sola. Da var det faktisk en fugl her. Så sagt, jeg går, ser vekk fra sola, så er skjermen helt fin. Får vi se her. Slapp å ta den steinen der. Zoom inn langsomt på den. Hvor nærmere du er, kommer det meg vanskelig å gjøre å holde en stabil. Jeg har zoomet helt inn. Men vi lukker til filming med det her. Kamera. Og så blir det nok kanskje etter hvert bedre etter hvert som man har sånn svin i det. Det er mye på YouTube og der. Og man merker faktisk at det bare er å holde handen opp når ikke kameraet er så tungt. Jeg har litt plag med skulder, så prøv å gå ned til vattnet og så når vi setter ned der. Nå har vi fuglen igjen. Det er klokk. Se hvordan detaljene blir da. Det er ikke noe annet enn at batteriet blir brukt akkurat. Det er jeg skal prøve å sette det litt sånn. Det er ikke sant, men se hvordan detaljene blir. Jeg skal teste litt på lyd nå, for det skal være surrounde og setting av lyd her. Hallo! Ikke som å mobiltelefon, der man har kamera hver en. Klart, når det gjelder sånn stabilitet, så kan jeg også få hjelp av et program jeg bruker. Tastepillet og få ting og tank stabil, hvis du skal ha det til å få litt ordentlig ut, sånn. Og det hjelper på det også. Men klart, det hjelper best på å finne det rett. Prøv å gå litt sånn. Som om jeg går i et super terreng, men det er dårlig terreng hvordan det er med jangling. Vi filmer noe så faen. Når det gjelder sånn beskyttelse, så stod det at jeg ikke var ute i regn. Så den gang beskjeden er ganske grei. Ok, så var det behov for å være ute og filme i regn heller. Men det kan jo være noen bilder du kan artig ta, men da kan du også bruke speilreflekskamera. Det har jo 1080 oppløsning, så det er ikke noe dårlig kamera da heller. Men altså grunnen til at det var 4K, det var
prisforskjellene. Når jeg sjekket på YouTube, så var det liksom valget mellom et kamera til 5000 for 1080p. Løsning, eller 10.000. En annen ting som avgjorde var at stabilisatoren på den her, det var det ikke på det kameraet til 5000. Det vil si at vi jobber mye mer med stabiliseringen når du filmer. Ikke på det kameraet her, for det her kameraet her, det holder det bildet mer i naturlig stilling. Altså nå gjør ganske veldig brå bevegelser på kameraet. Og jeg har gjort det på mobiltelefonen, så har jeg ikke sett noe. Det var en annen grunn. Men så vil jeg også, du vet at 4K kommer jo etter hvert nå. Så kommer det på TV og alt. Etter to år. Så skal du gå an og få kjøpt seg 4K-TV. Til en anselig pris. Og da har jeg jo kamera, for at du verste, jeg har jo ikke et 4K-kamera selv. Men jeg akter jo å få det etter hvert, og da er jo da man får full utnyttet av 4K. Men det er jo sånn at 4K, du får flam du filmer med 4K og satt deg ut og ser på filmen med en 1080 TV, så får du faktisk veldig mye mer informasjon inn på filmen, sånn at du får omtrent, hva de sa på YouTube, 40-50% bedre kvalitet. For da, om du har et vanlig TV, så det er klart det skal bli artig å se det her på et ordentlig 4K også. Om en gang i fremtiden får det. Det er jo det som blir fremtiden på de fleste tingene. Alt blir jo bare bedre og bedre. Så nei, men jeg er fornøyd med kameraet, så jeg skal nå begynne å ta noen bilder nå. Tror jeg, men med fotospeilerflexkamera skal vi gjør det, og så skal vi fare hjem.